Det er tre fra Nordholland. To i Hverdanger. Ja. Fem, fire, tre, to, en. Tre, to, en. Håkon stod den. Det skjedde ikke så mye, eller hva? Han er noe, jeg har sagt, han er noe hundtøv enda. Den er min også. 45, 75. Han ligger bakom her, og jeg vet at vindås er sånn. Bergen. Han kom seg ut og fikk fri vind. Den er sånn utsatt at strømmen går inn her, og så går han ut på andre sider, for han pleier går rundt sånn. Det hjelper ikke å styre så mye her når de ikke har. Nei, det er sånn. Nå var det stengt. Når du kommer opp på havnen, hvis du går den hovedveien, så svinger du litt til venstre. Litt til venstre. Litt til venstre. Litt til venstre. Det var det. Vi visste jo om en halv tasse det var. Jeg kjøpte jakka, hun var nedsett i den her, fra 100.